det er unnlatt registrering, og det er dette som går direkte inn på livet i menigheten, med at man ikke lenger kan ha sjelesorg beskyttet som andre har, gifte seg og så videre. Så fikk jeg spørsmål fra dommer Arntzen om det kunne tenkes at inngrepsvurderingen kunne falle annerledes ut i forhold til, og for så vidt også Nesser Democratic Side, i forhold til at vår sak dreide seg om tilskudd, og Moskva-saken dreier seg om avregistrering. Altså Moskva-saken i ytterkanten av hva en stat kan finne på. Den veldig, veldig inngripende over Jehovas vitner. De sakene jeg har vist til ligger mye nærmere vår sak, direkte overførbare, unnlatt registrering og så videre. Og vi har ikke funnet noe rettskildemessig holdepunkt i noen av disse dommer gjennom for å si A, at inngrepsvurderingen annerledes fordi vår sak dreier seg om tilskudd og registrering, tvert om, eller B, at det har vært tolerert som necessary in a democratic society. Eneste dommen som overhodet angår dette her jo denne islandske dommen som staten har holdt frem. Men den dommen var jo premissen at de islandske trossamfunnet fikk samme støtte som andre. De ville bare ha mer. Så det omvendt, de ville ha positiv diskriminering da, for å si det sånn. Da har jeg kommet tilbake til disposisjonen. Det var rimelig klart at sosial distansering ikke medfører sosial isolasjon for den utmeldte. Vi har 5,5 millioner innbyggere i Norge. 12 000 medlemmer av Jehovas vitner utgjør 0,2%. Medlemmer i Jehovas vitner som folk flest, barn på offentlige skoler, voksne i vanlige jobber, nettverk utenfor trossamfunnet. Familiebånd opphører ikke. Retten til familieliv forankret i både artikkel 8 og Grunnlovens paragraf 102. Vi har også noen vitneforklaringer fra statens vitner, som jeg allerede har vært inne på, og våre vitner, som viser at normal sosial omgang vanlig. Det som viktig for oss å fremheve og minne om, det at når noen blir ekskludert fra Jehovas vitner, så ikke det først og fremst begrunnet i å holde avstand til dem, men det for at Jehovas vitner, og det de helt åpne om, anser det som en kjærlig handling, som innebærer at hvis du går ut, og da må vi huske på at vi hadde et vitneprov om det, han som drev med rus, hvis du går ut på grunn av grovt kriminalitet, rusmisbruk og så videre, så ikke det båndene endelig kuttet i Jehovas vitner. Du kan bli invitert tilbake og ta nye samtaler med deg selv og med de eldste, og Jehovas vitner ganske åpen for å ta folk tilbake. Selvfølgelig de ekskludert og ønsker å være ekskludert, så jo den veien stengt, men det vil jo da ofte være et personlig valg. Jeg tenkte jeg skulle si litt om konsekvensen av statens vedtak. Vi har jo vært inne på det mange ganger, men staten mener jo at dette ikke en negativ diskriminering i Jehovas vitner. Jehovas vitner oppfatter det helt annerledes, og jeg skal også komme inn på MD-praksis der. Sætre har forklart seg om dette i sin forklaring, som inntatt i det faktiske utdrag på side 5126. Og det som han uttaler seg, for det første det jo ikke noe tvil om at Jehovas vitner de driver med internasjonal solidaritetsarbeid. Så de stort sett nå holdt det gående med private gaver, og de overfører også noe av det til utlandet. Og de da hardt rammet ved at den delen som ikke tidligere var tilskudd, bortfalt. Men betydningen for menighetsarbeidet, det omtales da på side 5126 øverst. Jeg tenkte jeg skulle stille seg et par spørsmål om det. Dere har en økonomi som er basert på tilskudd fra staten, men også på andre inntekter. Kan du fortelle litt om hvordan dere rammet av at tilskuddene bortfalt, og hvordan dere klarer dette? Ja, og det jo sånn. Alt vi gjør styrt av frivillighet. Vi har ingen faste inntekter,
Vi driver ikke bingo og lotteri, eller forretning på noe slags vis, så all vår inntekt kom fra gaver hovedsakelig fra Jehovas vitner, og før så var det også tilskuddet fra staten. Det er gjort et tema at dere som trossamfunn bruker de midlene dere har. Nå er det bare gaver da, de midlene får en gaver. For jeg kommer dit et spørsmål, er det ikke slik at de som er en innsats i menigheten av praktisk art, for eksempel holde disse rikets sal i god hevd og den type ting, enten er det egen innsats eller noe sånt, er de ulønnet? Ja, alle er ulønnet. Så all innsats i Jehovas vitner er frivillig og ulønnet, ja. Så det er altså denne virksomheten som rammes ved at man har mindre ressurser enn man ville gjort med tilskudd. Jeg tenkte også jeg skulle se litt på et par uttalelser fra vitner om hvordan de opplever den situasjonen i praksis som de nå er kommet i. Hvis vi går til det faktiske uttak 4, 9, 5, 8, så er det et vitne som heter Kvist, og han uttaler det på denne måten i siste avsnitt. Da får han spørsmålet, nå så det med at Jehovas vitne har mistet statsregistrering, har du noen tanker om det som et Jehovas vitne? Jeg synes det er utrolig trist. Jeg synes det er veldig uverdig at Norge anser min religion som like viktig som over 740 andre. Jeg synes det er uverdig at den ikke kan gifte seg i sitt eget Guds hus. Så har vi vitne Mittet som la vekt på å forklare hvordan dette berørte familien. Hennes forklaring finner vi på 5006. Og der går vi 3 avsnitt opp fra der hvor det står 36-55. Ved en så bare noen spørsmål avgjørelsen i saken her om at Jehovas vitner er fratatt statstilskudd og registrering. Har du noen tanker om det? Ja, jeg synes det er veldig merkelig at Norge som er et så fritt land, jeg har alltid sett på Norge som veldig trygt og godt, og vi kan tro på det vi vil, og alle skal inkluderes, så jeg synes det er veldig rart at de blir veldig stigmatisert. For som barn av Jehovas vitner, det er ikke noe å legge skyld på at man blir mobbet. Jeg ble i hvert fall det da jeg var liten, samt uglesett fordi min mor var Jehovas vitne. Og det er det samme nå, at staten på en måte stigmatiseres på denne måten her, så fører det til at våre barn blir skadelidende, mener jeg. I hvert fall. Også det, jeg har nettopp giftet meg igjen med min første mann i oktober. Vi fikk ikke lov å gifte oss i rikets sal. Det synes jeg var veldig trist. Så har vi en som uttaler seg litt om tempo i disse krenkelsene, om det har blitt noe nytt. Det er vitne Skedlund Torp, som vi finner på 5025. Da tar vi fra toppen. Tenkte bare å høre, altså har du eller noen i familien blitt utsatt for noen form for en stigmatisering på grunn av avgjørelsen? Ja, altså vi Jehovas vitner er jo vant til å møte mye fordom, men jeg må bare si at det akselerert den siste tiden. Min mor for eksempel var ute og gikk fra hus til hus med en bror i menigheten her, hvor det kommer en bil kjørende ut fra et hus. Og han sier at han skjønner jo at det er Jehovas vitner. Han roper ut av bilen, gå stille fremfor bilen, skal jeg kjøre over dere. Mine jenter har faktisk hatt det veldig bra på skolen det siste halvåret. De har begynt på videregående. De går i en klasse hvor 3 eller 4 nordmenn eller 11-12 med utenlandsk opprinnelse. Og de føler at de har det på en måte. Det er første gang på en måte de har blitt vist litt respekt. Men det gikk lang tid før de fortalte at det er Jehovas vitner. Så dette er hverdag da. Og Seterhaug, han oppsummerer det fra sitt ståsted på side 5101. Ja, det var en feil henvisning, så jeg hopper over det. Vi har også dokumentasjon på økt hatkriminalitet. Jehovas vitner er utpekt blant 700 trossamfunn. Det er et så alvorlige anklager. De fremstilles klart ufordelaktig. Og her viser jeg til denne saken Magyar med flere mot Ungarn, avsnitt 92, som vi har lest.
Distinctions in the legal status granted to religious communities must not portray their adherents in an unfavorable light in public opinion, which is sensitive to the official assessment of religion and of the church incarnating it, made by the state in public life. In the tradition of numerous countries, designation as a church and state recognition are the key to social standing, without which the religious community may be seen as a dubious sect. In other words, the refusal to recognize a religious community as a church may amplify prejudices against the adherents of such often small communities, especially in the case of religions with new or unusual tastelings. Og så skal jeg da si litt om det som ikke er dagligliv, men som egentlig er en stor hendelse i alle menneskers liv, nemlig dette med ekteskapsinngåelse. Det er jo ikke vurdert i statens vedtak i det hele tatt, fordi det er en sidevirkning av at ikke Jehovas vitner lenger er registrert. Men fordi det gjelder, så er det jo villig. Og det uttaler da vitne Dårland på side 4942. Vi tenkte litt nede på midten og høre litt om det med bryllupet ditt da. Hvor ble dere gift? Vi var begge to Jehovas vitner, så vi ble gift i rikets sal i den menigheten vi tilhørte da. Hvorfor ville det bli gift i rikets sal? Fordi at for oss var ekteskap en hellig institusjon som er i Bibelen. Så for oss var det veldig viktig å gi de løftene til hverandre, ikke bare juridisk, men også foran vår Gud på det stedet, de rommet vi vanligvis er for å tilbe ham. Og det er vår rikets sal. Og det kunne være med våre venner i menigheten, at de også kunne være med og overveie og få en ekstra dimensjon med det. Altså en viktig del med å ha med Gud i det ekteskapet. Og det er kanskje ikke så lett for andre å forstå utenforstående, men for oss var det veldig viktig og veldig fint. Noe jeg gleder meg veldig til, så derfor var det viktig for oss å ha den. Veldig fint å kunne ha vielsen i rikets sal. Så har vi Seterhaug, som oppsummerer på vegne av hele Jehovas vitner, da, på side 5100. Og der er det altså under nederst på siden, 5100. Ja, jeg tror ikke jeg trenger å lese det som står på 5100. Jeg leser det står øverst på siden 5101. Ja, så ideen var altså at Gud er med i løftet. Så i de ekteskapsløftene som ble formulert av den vigselsmannen som var et Jehovas vitne, og som var godkjent selvfølgelig av fylkesmannen, da, var også Gud nevnt. Så man ga altså løfte ikke bare til hverandre, men man ga også løfte innenfor Gud, som på en måte opphøyet det. Fordi vi ser på ekteskapet som så hellig og viktig. Altså, vi er jo ikke samboere før vi gifter oss. Så de fleste som gifter seg, de gjør det for første gang. Og det her er noe stort, så er det klart at det er en stor forandring det som har skjedd nå. Staten har vist til noen EMD-dommer om barnefordeling og fosterhjem for å vise at barnets beste må veies mot barnevernets rettigheter i henhold til artikkel 9. Men alle sakene som det henvises til der gjelder jo saker der faktiske og ikke hypotetiske barn ble vurdert av rettsstatens sakkyndige sosiale myndigheter. De avgjørelsene var basert på faktiske bevis. Det er klart at Jehovas vitner like lite som andre mener at vi ikke skal ha barnevern her i landet. Men poenget er, som jeg har dokumentert gjennom flere henvisninger, at for Jehovas vitner er det ikke påvist som noe problem at barn hverken behandles dårlig eller får en skadelig utvikling. Det er simpelthen et fravær av bevis. Skulle det skje med en enkelt familie av de 12 000, så er det selvfølgelig ikke noe i veien for at barnevernsmyndighetene griper inn her som i alle andre familier i Norge. Det er ikke tema, men det har ikke noe med religionen deres å gjøre, og det er det som er tema. Jeg er nå kommet til slutten av min gjennomgang artikkel 9 og 11. Jeg oppsummerer bare det at det er helt klart at det er et inngrep, eller flere inngrep, disse 5 hendelsene jeg har pekt på. Det slo jeg fast allerede fredag, så det er det ikke noe tvil om. Men det jeg også har slått fast nå, er at vilkårene for å godta det som i Norge, som da må oppfylle kriteriene i artikkel 9 annet ledd, Necessary Democratic Society, ikke oppfylt.
at hvis vi sammenligner med saker fra andre land, både om Jehovas vitner, alevitter og andre, så det ingen dommer hvor vi finner at denne typen anklager om at barn har det dårlig, er blitt godtatt. Og så kan jeg stille det retoriske spørsmålet. Er det noen grunn til å tro at Jehovas vitner i Norge behandler sine barn dårligere og mer bekymringsfullt enn i alle andre land hvor det er saker som er vurdert? Det tror jeg ikke. Det er ikke sånn at nordmenn generelt behandler barn dårligere enn i andre land, og Jehovas vitner heller ikke. Der kom til punkt 3.3. Vedtaket utgjør ulovlig forskjellsbehandling. Det er grunn til å minne om at dette er jo også en nasjonalplikt. Grunnlovens paragraf 98 fastslår jo at vi har et vern i Norge mot usaklig forskjellsbehandling. Det står på side 16 i det juridiske utdrag. Alle er like for loven. Intet menneske må utsettes for usaklig eller uforholdsmessig forskjellsbehandling. Og de menneskene vi snakker om her er da Jehovas vitner. EMK-artikkel 14 har det samme. Den står på side 164. Og den har en selvstendig betydning i saken. Det heter forbud mot diskriminering. Utøvelsen av de rettigheter og friheter som er fastlagt i denne konvensjonen skal bli sikret uten diskriminering på noe grunnlag, slik som kjønn, rase, farge, språk, religion, politisk eller annen oppfatning. Så forskjellsbehandling, forbud mot diskriminering av religioner er fastslått her. Vi har en sak som dreier seg en del om dette, nemlig den saken som heter Isetin Dogan mot Tyrkia. Og hvis vi går til den dommen, så begynner vi på side 4460 i det juridiske utdraget. Det er en Grand Chamber-dom, og den er fra 2016. Det jeg skal lese står på side 4521. Og da er det nettopp sammenhengen med de øvrige rettigheter som jeg er opptatt av. The court reiterates that Article 14 complements the other substantive provisions of the Convention and its protocols. It has no independent existence, since it has effect solely in relation to the enjoyment of the rights and freedoms safeguarded by those provisions. Although the application of Article 14 does not presuppose a breach of these provisions, and to this extent it is autonomous, there can be no room for its application unless the facts in issue fall within the ambit of one or more of the latter. According to the court's settled case law, in order for an issue to arise in Article 14, there must be a difference in treatment of persons in relevant similar situations. Such a difference of treatment is discriminatory if it has no objective or reasonable justification. In other words, if it does not pursue a legitimate aim, or if there is not a reasonable relationship of proportionality between the means employed and the aim sought to be realized. The contracting states enjoy a certain margin of appreciation in assessing whether and to what extent differences in otherwise similar situations might justify difference in treatment. Så kan vi gå til det som er sakens kjerne her. Det er altså forskjellsbehandlingen må skje på grunnlag av en identifiserbar karakteristikk eller status som religion. Og vi ser at artikkel 14 nevner uttrykkelig religion, forskjellsbehandling av religioner. Det må være et krav om en sammenlignbar situasjon. Mange trossamfunn har jo regler om eksklusjon og hvordan man forholder seg til de frafallende. Det er ikke grepet fatt i noen av disse fra norske myndigheters side, så også dette vilkår er oppfylt. Og begrunnelsen for forskjellsbehandling må være saklig og rimelig, og det anfører vi da at det ikke er. En dom jeg alle har vært inne på, denne Menina Egias mot Ungarn, så står det jo da krav om at det skal være particularly weight and compelling reasons for forskjellsbehandling basert på religion. At staten har bevisbyrden for slike grunner. Under lagmannsrettsbehandlingen så leverte Helsingforskomiteen, som arbeidet mye med religionsdiskriminering, et innlegg som ligger i saken.
Og jeg skal vise til den. Den går på side 4818. Det faktiske utdraget. Der heter det, midt på siden, annet avsnitt under punkt 3, det menneskerettslige vern mot diskriminering av trossamfunn som kan utledes av menneskerettighetsloven krever imidlertid at staten unngår usaklig forskjellsbehandling. Spørsmålet om å frata Jehovas vitner registrering og statstilskudd er ikke vurdert i forhold til eksklusjonspraksisen til andre registrerte trossamfunn. Hvis andre trossamfunn mottar statlig støtte, selv om de har en tilsvarende streng eller strengere praksis, vil statens beslutning utgjøre usaklig forskjellsbehandling, diskriminering. Vi har ikke oversikt over eksklusjonspraksis til trossamfunnene som er registrert og mottar statstilskudd i Norge, men vi savner en vurdering av dette. Det er vel kjent at andre religioner behandler frafallende på en like tøff eller tøffere måte enn Jehovas vitner, for eksempel noen islamske retninger. Spørsmålet er om Jehovas vitner dermed blir rammet hardere enn andre konservative religiøse er viktig, i lys av Norges aktivt støttende religions- og livssynspolitikk. I Norge er det registrert over 700 trossamfunn. Flere av disse trossamfunnene følger tilsvarende moralnormer med bibelsk eller annen religiøs begrunnelse. Hvis vi går til punkt 4111, side 4111 i faktisk utdrag, så finner vi en artikkel av Massimo Introvinge, som skriver i et internasjonalt tidsskrift om religionsfrihet. Og han sier da, på side 4111, Many religions have similar teachings, yet one does not hear often that those Orthodox Jews who do so should be prevented from teaching harem, or Muslims from commenting about Prophet Muhammad's hadiths about apostasy. Staten mener at det er flere trossamfunn som utgjør negativ sosial kontroll. Hvorfor er de da ikke grepet fatt i dem? Hvorfor har det ikke vært mer naturlig å starte en sektorgjennomgang? Et forskningsprosjekt. I stedet for å gå rett løs på Jehovas vitner, uten sideblikk til andre trossamfunn, som har samme eller lignende praksis. Det har jeg ikke fått en forklaring på. Men i forhold til rettigheten i artikkel 14, jevnlig artikkel 9 og 11 i Menneskerettighetskonvensjonen, så foreligger det da en usaklig forskjellsbehandling. Under lagmannsretten så var det sånn at staten hevdet at det var en annen trossamfunn, menighetens samfunn i Kristiansand, som også hadde mistet statstilskudd og registrering. Men det ble jo påklaget til departementet. Og departementet ga jo menighetens samfunnet medhold i at det ikke var noe grunnlag for dette. Så det har vært en annen sak, og der har forvaltningen snudd. Staten hevder at denne saken viser at det forekommer vurdering av mange trossamfunn. Jeg hevder at det er da utvilsomt slik at det kun er Jehovas vitner som er møtt med den sanksjonen. Menighetens samfunnet, som også drev egne skoler, som Jehovas vitner ikke gjør, slapp unna det. Det er jo også sånn da at EMD har uttalt litt om dette her, at det er andre, jeg finner ikke noen grunn til egentlig, jeg kan vise til disposisjonen, det er andre trossamfunn som har prinsipper for religious law, sharia-lov, som er incompatible with the fundamental principles of democracy. Jeg har nevnt noen henvisninger her på side 50 i disposisjonen. Jeg skal ikke snakke med andre trossamfunn. Jeg skal snakke frem Jehovas vitner. Og mitt poeng er at mye av dette som man henger seg opp i, da, med sharia-lov og så videre, ikke er noe som Jehovas vitner kjenner seg igjen i det hele tatt. De følger norsk lov til punkt og prikke.
og de har samme holdningen overalt. Det er også et sitat fra Jehovas vitne i Moskva der. Så min konklusjon for punkt 3.4, det er at staten ikke har gitt noen overbevisende begrunnelse for forskjellsbehandling av Jehovas vitner. Det er en dimensjon som går, det er en observasjon som går på flere plan. Det ene er dette totale fraværet, undersøkelser og bevis. Også at noe forskjellsbehandling, hvis man ikke vet hva som skjer, det kommer jeg sterkt tilbake til i min siste hovedanførsel. Men også det at hvis man sammenligner religioner, så er det mange som har nøyaktig den samme troen på Bibelen, ikke sex for ekteskapet, ekteskapet er hellig, og så videre. Hold deg unna alvorlig kriminalitet, og så videre, som Jehovas vitner. Og som også har, hvis vi skal ta Helsingforskomiteen som er sakkyndig, her tøffere regler om eksklusjon og utestengning av Jehovas vitner, som ikke er rammet. I tillegg så er det en internasjonal dimensjon. Hvorfor skulle vi behandle Jehovas vitner i Norge annerledes enn EMD har behandlet Jehovas vitner i andre land? Det er det ikke noe grunnlag for. Vi er bundet av den samme traktaten, alle Europarådets medlemsland. Da kommer jeg til et nytt punkt 3.4, at vedtakene er i strid med EMK, tilleggsprotokoll 1, artikkel 1. Det er beskyttelse av eiendom, og som statens prosessfullmektig er full forståelse for at hun ønsker å prosedere dette i sin replikk og få litt tid til det, for det har ikke vært noe veldig fremhevende hittil. Men da vi arbeidet med saken, så vi at dette var en problemstilling for andre land. Og da var det jo riktig å ta den med. Og vi har da noen henvisninger i disposisjonen. Nå skal jeg bare finne den henvisningen i det juridiske utdraget. Bulves. Skal vi se hvor er den da. Så vi kan lese det. Men i hvert fall det som er på det ene der, det er at statene har ingen plikt til å gi støtte til trossamfunn. Nesten alle stater i Europa gjør det, men på forskjellige måter. Noen bruker det systemet vi hadde i gamle dager i Norge med skattefradrag. Men, og det gjør at jeg er enig med staten at man har krav på fremtidige tilskudd, det er ikke nødvendigvis saken hvis staten ikke vil gi fremtidig tilskudd. For eksempel i Norge nå så reformeres tilskuddssystemet. Det er nedsatt en komité som skal se på det. Men det er jo også sånn at det er en grense for forskjellsbehandlingen. Har du referansen? Nei, ok. Da får vi bare nøye oss med det som står der da. Det kan være 3, 5, 7, 9. Det var jo fantastisk. 3, 5, 7, 9, ja. Beklager at den ikke var i disposisjonen. Hvis vi går til, hvis vi ser hva den saken gjaldt, så gjaldt det da en støtte til, altså hvis vi går forsiden her, så ser vi hva den gjaldt. En form for støtte til et trossamfunn. Den er fra 2009, så vi har ikke det fine sammendraget på forhånd. Og det som så ut til å være problemet her, det fremgår på side 2, 3, 5, 6, 8, paragraf 4. The applicant company alleged in particular that in spite of its full compliance with statutory VAT reporting obligation, domestic authorities had deprived it of its right to deduct VAT input it are paid in the supply of goods, og så videre. Og hvis vi går til, det som er vårt poeng da, hvis vi går til side 50, så dreier det seg om noe helt annet. Men hvis vi går til avsnitt 53, så står det i forhold til hva man kan kreve som en violation. The court reiterates its established case law, whereby an applicant can allege a violation of Article 1
of Article 1, Protocol 1 only insofar as the impugned decisions related to possessions within the meaning of that provision. Possessions can be either existing possessions or assets, including claims, in respect of which the applicant can argue that he or she has at least a legitimate expectation of obtaining effective enjoyment of a property right. By way of contrast, the hope of recognition of property right, which it has been possible to exercise effectively, cannot be considered a possession. Så her vi i en litt sånn pussig situasjon at hvis vedtaken ugyldig, så har staten tatt bort et tilskudd som en possession. Det vil jo være en violation av artikkel 5.1. Og så vil jeg jo si da, at hovedvekten av denne drøftelsen også vil jo være på å sammenligne. Altså vi kommer fort inn under artikkel 14 her, jevnfor artikkel 5, protokoll 1, artikkel 1. Hvis andre får et tilskudd, og får denne possession utbetalt hvert år, så vil Jehovas vitners unnlatelse av å få tilskudd være en nektelse av en slik possession, som de da skulle hatt i 2022, 2023, 2024. Det alt jeg tenkte å si om det. Så jeg anser det som aksessorisk til min tidligere drøftelse av andre rettigheter. Da har vi kommet frem til Grunnlovens paragraf 16. Og den skal jeg ta litt kort. Hvis vi går til den saken fra 2022, så ser jeg at Høyesterett jo inne på Grunnlovens paragraf 16, men jo relativt raskt kommer til at i og med at det ikke så mye praksis knyttet til Grunnlovens paragraf 16, men derimot mye praksis knyttet til EMK artikkel 9 og 11, så ble det på en måte et slags hovedgrunnlag for den drøftelsen, og de går jo også inn på konvensjonene. Men vi har da en bestemmelse som treffer akkurat Grunnlovens paragraf 16, som jeg juridisk utdrag cirka 10. 15. Og der heter det: alle innbyggere i riket har fri religionsutøvelse. Den norske kirken, evangelisk-luthersk kirke, forblir Norges folkekirke som understøttes av staten. Nærmere bestemmelse om kirkens ordning fastsetter lov. Alle tros- og livssynssamfunn skal understøttes på lik linje. Det som interesse for oss etter avviklingen av statskirken, opprettelsen i annet avsnitt her om folkekirke, det jo at når det gjelder folkekirken til statskirken, så det et statlig ansvar å støtte den. Det en diskusjon om folkekirken kan bli økonomisk uavhengig, men det får være til fremtiden. Det ikke noe tema her. Men den siste bestemmelsen, alle tros- og livssynssamfunn skal understøttes på lik linje, den ikke ny. Den har vi hatt veldig lenge. Vi var jo inne på det, at liksom dette med likestilling av religioner, som jeg kan vise til min gjennomgang tidligere av lovhistorien, den har vi hatt helt siden 1800-tallet. På side 11 i min disposisjon, så har jeg de henvisningene til den loven som vi hadde da tidligere. Så og frem til denne dissenterloven av 1845 så var det fritak for skatt og avgifter som var metoden. Det ser vi altså fortsatt ganske vanlig i mange europeiske land. Og der står det også på side 11 i disposisjonen et sitat: vi har i vårt land hatt skattefritak for kristne dissenter helt fra 1845. Andre land har det også fra gammelt av. Andre land med statskirke har vist nok også ordningen. I våre dager legges vekt på å unngå diskriminering også på religiøst grunnlag. En statskirke bør ikke privilegies lenger enn nødvendig på annerledes tenkendes bekostning. Og da det sånn at dette prinsippet om likestilling da altså 150 år gammelt. Det var en fremtidsrettet del av renessansen. Det var en del av det som skjedde når man måtte rydde litt opp i hva som var vedtatt på Eidsvoll i 1814, og det var en prosess ut mot 1840. Religionsfrihet var viktig, det var en samfunnsgode. Så det viktig, som staten har påpekt, at en slik bestemmelse, som det fremgår av Lønning-utvalget, som forberedte grunnlagforslag som vi har nå,
skal hverken innebære nye plikter for staten eller nye rettigheter for tros- og livssynssamfunn, er forstått som referanse til de gjeldende finansieringsordningene. Tilsvarende formulering er det da tatt inn i proposisjonen 71 for 2011-12, forberedelsen. Dette tilsier at Grunnlovens 4. punktum utgjør en skranke for myndighetenes adgang til å innskrenke den personelle kretsen av trossamfunn som skal understøttes. Vi leser dette her altså annerledes enn staten gjør. Vi leser det som en begrensning i statens adgang til å unnlate å likebehandle. Det er ikke snakk om å innføre nye ordninger eller et nytt prinsipp. Prinsippet om ikke-diskriminering har vært der hele tiden, og vi leser det sånn at sånn må det fortsatt være. Opprinnelig ble det foreslått en mindre formelt bindende form. Og det var at, hvis vi går til side 52 i disposisjonen, opprinnelig var forslaget i den 2006-innstillingen, det var vel faktisk Lønning-utvalget, eller jeg er ikke helt sikker på faktisk, men det var den gamle språkdrakten da. Og først så har vi da det såkalte Gjønnes-utvalget, som la et grunnlag arbeid her, som uttalte at departementet viste at tros- og livssynssamfunn utenom Norsk kirke har rett til offentlig tilskudd som tilnærmet svarer til offentlige utgifter i Norsk kirke per medlem. Og så var det forslaget som ble lagt frem i denne NOU-en, var at du skulle ha den litt gamle formen, det påhviler statens myndighet til å legge forhold til rette for oss videre. Men i dok nummer 16, 2011-2012, om forslaget til ny grunnlov, så heter det ganske fast, og den kan vi slå opp, 672. I dag, i annet avsnitt, 27.2.2, stat-kirkeforlik og bestemmelse om religionsfrihet. Tredje avsnitt, selve trosfriheten fremkommer av både Grunnlovens 2 og forslag til ny 16, men 16 4. punktum likestiller tros- og livssynssamfunn med sendt i offentlig tilskudd. Denne utvidelsen bringer forslaget til ny paragraf 16 bedre i overensstemmelse med blant annet EMK artikkel 9. I dag likestiller loven trossamfunn ulike tros- og livssynssamfunn med hensyn til offentlig støtte. Nytt er at denne likestillingen nå inntas på grunnlovsnivå. Altså ikke en ny ordning, en gammel ordning, men plikten til likebehandling heises til trinnhøyden for Grunnloven. Jeg tror ikke jeg skal gå så... Altså dette er jo liksom rene ord for penger, slik jeg ser det. Det som har vært litt diskutert da, med de som er engasjert i denne statskirkediskusjonen og praktisk gjennomførende, det er hvordan kan man på en måte utregne det der som at trossamfunn skal ha omtrent det som statskirken får per medlem. Det har vist seg veldig komplisert. Statskirken går jo som en kjempepost over statsbudsjettet, og der er det veldig mange som er medlemmer, og noen har meldt seg ut, men mange er jo passive og sånn. Så det har de ikke kommet helt i mål med, og det utredes stadig. Men det er ikke noe problem for oss. For vår sak dreier seg bare om Jehovas vitner skal få det samme tilskudd som andre trossamfunn får. Så i vårt tilfelle så er det ikke en forskjellsbehandling i forhold til finansieringen av statskirken. Forskjellsbehandling i forhold til alle andre trossamfunn. Og det som fremgår her da, det er jo at det er ikke bare da noe EMD er opptatt av, men det er også noe som norske grunnlovsgivere har vært opptatt av. Og Katrista, bare et kort spørsmål til det. Hvis man skulle legge til grunn de vilkårene som oppstilles for å få støtte i loven, hvis man kom til at det var et, uten å ta seg til denne saken, men hvis det er oppfylt de vilkårene, altså at man har noe som grovt krenker andres rettigheter for eksempel, mener, sånn som jeg bare oppfatter anførselen din, mener du at det er i tråd med grunnloven da å nekte dem støtte, eller vil du hevde at også i et slikt tilfelle er det ikke lov til å avslå støtte? Vel, altså jeg tror at jeg vil svare med henvisning til faktum i vår sak, og så går vi til den side 672. Det jeg nettopp leste. Selve trosfriheten fremkom både Grunnloven og sånn, også med hensyn til offentlig tilskudd. Ikke sant? Så hvis du er i en situasjon hvor en norsk norm, for eksempel paragraf 6, tolkes slik at du i realiteten griper inn i trossamfunnenes religiøse frihet, så vil det være en violation av Grunnloven, selv om det er vedtatt ved lov.
Ja, men de kriteriene som oppstilles i dagens lov, hvis de er oppfylt i en konkret sak, mener du at det fortsatt er problematisk i forhold til Grunnloven? Nei, det er altså de kriteriene som står der med tvang og vold og trusler og sånn. Nei, det vil ikke jeg være. Det er ikke en sak som jeg ville synes det var naturlig å prosedere på da. Jeg må prosedere på det som er faktum i vår sak, så spørsmålet er da for meg hypotetisk, men jeg tror ikke det kunne hevdes at Grunnloven skar ned den typen tilskuddsadministrasjon. Men det er der jeg kommer til at det er jo ikke grunn til å tolke Grunnloven slik i vår sak, fordi, akkurat som jeg sa når det gjaldt EMK artikkel 14, vi har hverken faktum eller noen religiøse forskjeller som gjør at Jehovas vitner kommer inn under den grove ordlyden som følger av trossamfunnslovens paragraf 6. Og da følger det av Grunnloven at likestilling er viktig. Jeg tenkte også jeg skulle bare til slutt si, nå slutter jeg her, for det er vel lunsjpause. Og da tenkte jeg bare skulle si, det passer ganske godt med opplegget etter lunsj. Jeg skal gå på side 54. Så like før tredje hovedanførsel, så vil jeg da bare kort bemerke at denne praksis med sosial distansering, den har norske myndigheter kjent til i alle år. Vi har mange vedtak opp gjennom årene hvor dette er brakt frem for myndighetene, og det har aldri vært noen praksis om det. Så i forhold til dette med lovskravet og forskjellsbehandling i forhold til Grunnloven og så videre, det er nytt i de vedtakene som er forelagt fra Høyesterett. Praksisen har vært kjent fra tidligere, det har ikke vært reagert mot den før. Da er jeg ferdig så langt. Da tar vi pause til 12:30.